Vi er ikke i berøring med fisken i det hele tatt. Fra vi er ferdig å bløgge den til han ligger i rommet. Vi skal ikke ødelegge for hverandre og for oss selv med å levere noe som ikke gir godt totalt resultat for kjøper, for eksportør, for hele den verdikjeden som kommer etter. Men det er bare veldig, veldig vanskelig for en fisker som ikke ser konsekvenser kanskje av å levere litt slakk kvalitet. For han får jo akkurat samme prisen som den ved siden av som leverer toppkvalitet. Hvis du legger ned mye ekstra arbeid i det å få fram det yppeste av det yppeste når det gjelder kvalitet på råstoffet, så forventer du å få igjen for det. Hvis alle får det samme prisen, uansett hvordan de gjør tingene, og uansett hva de investerer i sine fartøy for å få fram den kvaliteten, så er det vanskelig å bygge opp en kultur eller en holdning som du spør om, som den korrekte for til det å få fram kvalitet. Det er veldig vanskelig uten å ha en direkte prismekanisme som ligger som en motivasjon. Ja, det er torsk ferdig sløyt, 4,5 tonn. Ferdig sløyt 4,500 ganger 1,5. Da er det 7,8 tonn. Nei, det er kanskje 8 tonn. Ja. Beste våres fisker! Det handler jo om å både ha moderne og god teknologi og godt mannskap som gjør arbeidet og følger de rutinene som er lagt opp til. Og hvis vi starter med teknologien, så har vi da investert i det vi kaller for en utlønningstank med skru. Og vi har også da RSV som går inn i tanken og som nedkjølt sjø. Og i denne tanken blør fisken ut, og han skal bløgges så snart som mulig etter at han er tatt noe bord. Det er veldig viktig at det ikke blir liggende i bløgget. I det vannet som er da nedkjølt til ca. 1 grad, så får vi to effekter for kvaliteten. Vi får rask utblødning. I denne tanken så føres fisken med skruen sakte fra han kommer inn og til han kommer ut. Altså, det blir ikke press på noen fisk. Han bare fører skånsomt igjennom vannmassen. I stedet for å vente med den prosessen til han er utblødd, som de fleste fartøy har utstyr for i dag, så har vi altså et lite fortrinn ved at vi starter nedkjølingen umiddelbart. Nå drifter vi denne båten slik at vi bare bløgger, vi sløyer ikke. Vi leverer det hver dag. Da går han naturlig nok ifra den tanken direkte i container i lasterommet. Og der har vi da med oss is i hver container. Cirka fjerdepart til en tredjepart av volumet i containerne er is. Og før vi begynner å hale lina, så sørger vi for at vi får blanda sjø med denne isen og får en sånn issørpe. Og fisken går da rett ned i rommet og kjøles ytterligere ned til nærmere 0 grad. Vi er ikke i berøring med fisken i det hele tatt. Fra vi er ferdig å bløgge den til han ligger i rommet. Sånn at vi løfter ikke på fisken gang på gang, som mange gjør. Så vi får en operasjon som er effektiv og uten så stor slitasje på mannskapet. Det er veldig viktig at ikke folk sliter seg ut i unge alder på det greiene. Både den RSV-maskinen som jeg snakket om, altså nedkjøling av sjøen, koster jo sitt og krever energi også fra hydraulikkanlegget.
Vi brukar lite diesel på det och så har vi gjort en så investering i den här utblödningstanken är ganska stor. Men jag menar att det är en väldigt god investering. Det är ju lite vanskeligt att synliggöra det. Vi får ju inte direkt högre pris än de andra när vi levererar till fiskemottag här i området. Men vi får nu i hvert fall det utbyte att vi är väldigt eftertraktade och det är lätt att göra en avtal med en köpare idag som känner till vår arbetsrutin och känner till vår kvalitet.